det som utfordring for norsk økonomi at vi finansierer jo nå velferden med oljepenger. Hvis vi ikke hadde gjort det, så hadde skatteinntektene balansert utgiftene. Det gjør de ikke, så vi må ta inn mer penger via oljeformuen, oljeinntektene våre. Det gjør at vi stadig vekk kan øke offentlige utgifter uten å måtte være tvunget til å kutte, slik som man i Europa nå. De kutter jo både i offentlige stillinger og i lønn. I Norge trenger vi ikke ta de grepene, fordi vi kan bare øke oljeinntektene inn i norsk økonomi. Utfordringen med å gjøre sånn som man gjør nå i Norge er jo at vi da ikke gjør noen grep for å bedre vår konkurranseevne og stå bedre rustet til tiden etter olje, eller til tiden når olje skal skaleres ned. Etter olje er fortsatt et stykke ut. Mens i Europa, selv om det krisetilstander der nå, så gjøres det strukturelle grep for å bedre konkurranseevnen sin i Sør-Europa, slik at de i større grad kan være mer bærekraftige på sikt. Så er det klart noen grep har vi gjort allerede, blant annet har vi øket pensjonsalderen, og vi har bedre fundament for skatteinntektene våre. Men konkurranseevnen vår, den svekkes. Den svekkes ved den høye lønnsveksten, og den svekkes ved at vi ikke trenger å fokusere så mye på den konkurranseutsatte sektoren generelt. Oljepengene, disse inntektene, skulle jo brukes til å bedre vekstevnen på sikt. Det skulle jo brukes til å eventuelt gjøre noen skattelettelse for næringslivet som gjorde at de kunne bedre sin konkurranseevne. Det fokuset har ikke vært der blant politikerne de siste 10 årene. Det har vært mye penger til mange ting, og det er en del av den politiske debatten nå, hvordan man skal bruke de pengene, så jeg skal ikke trekke noen konklusjon om at det ene er bedre enn det andre, men de fleste som har sett på det, inklusiv NHO, sentralbanksjefen og Statistisk sentralbyrå, mener jo at man har brukt for lite av disse oljepengene til å styrke vekstevnen på sikt, og for mye til løpende utgifter som er med på å drive opp lønns- og prisveksten og svekke konkurranseevnen. Så vi kunne brukt oljepengene noe bedre til å styrke vekstevnen. Og da hadde vi gjort det, hadde nok ikke hatt den diskusjonen som vi har nå om 4 eller 3%, i hvert fall ikke i så stor grad. Det er vanskelig å si akkurat hvor mye Norge tåler å bruke. Men du kan si at hvis man ser på hvor mye oljepengebruken er i forhold til størrelsen på fastlandsøkonomien, altså det som ikke produseres i Nordsjøen, så har den ligget sånn rundt 3-3,5% før. Og når den øker, så betyr det at den tar opp mer plass i forhold til det den andre bærekraftig delen av økonomien gjør. Så handlingsregelen er jo en genial ting, for det bremser jo på en måte taket er der. Men fordi taket hele tiden blir høyere og høyere, ved at når oljefondet øker, så blir de 4% mer og mer, og det har vokst raskere enn veksten i økonomien, så blir det mer penger inn. Så selv om man nå er tilbake på handlingsregelen, så viser det seg at den 4% blir veldig mye mer enn det resten av økonomien har gått av. Og da har det jo vært flere, meg inkludert, som har ment at man bør redusere den prosentsatsen. Kanskje bør det være 3%, eller kanskje bør man fokusere mer på å holde akkurat den andelen i forhold til fastlandsøkonomien.